kan Amanda bli din? Her er så mange talenter som håper og venter. Kan en Amanda bli min? Ja, har du skrevet manuskriptet, eller kanskje produsert? Er dine sjanser mange doblet hvis du har blitt nominert? Er du en bester på stram regi? Fotoklipp og filmer. Brown og Bonnevie, Løkkeberg og Benjamin, som synes Agnes er fin. Men kan man virkelig konkurrere innen følelser og kunst? Det er jo derfor man har priser om hele folkens kunst. Så la oss starte showet nå, og vite det vi lurer på. Og en Amanda blir din. Mine damer og herrer, ta vel imot kveldens programledere Janne Formoe og Ingar Helge Gimle.